Kjetil, det god stemning i garderoben, og det ikke uten grunn. Nei, ja, det, vi viser oss frem fra offensivt, veldig god side. Og så er det dårlig forsvarsspill i nesten hele første omgangen. Vi havnet midt imellom for mye, så, men vi fikk justert det også, så da ble det bra. Du gjorde noen bytter i pausen. Hvorfor, og hvordan synes du det har fungert? Altså, vi havnet i halvhøyt press, og Sandefjord sto igjen med tre angriper. Så når vi går opp med mye folk, så da må du treffe. Hvis du ikke treffer, så får du mye en-mot-en-situasjoner. Og da synes vi ikke klart å holde 2-1 litt lenger, for da hadde vi justert det før, tror jeg. Men så Eddie, hvis du tenker på han som spiller wingback i andre gang, er litt mer toveispiller. Adrian er veldig sterk offensivt. Og vi var bra offensivt hele kampen, så det er ikke noe å utsette på, men vi må forsvare oss bedre når vi blir utfordret. Mm. Fire seire på rad, nå begynner vi å flyte litt her. Ja da, så er det viktig at vi ikke tar av. Vi må jobbe videre med ting som er bra for å få det enda bedre, og så er det fortsatt en del ting. Det som er gledelig i dag er at vi har ganske god kontroll på slutten av kampen. Vi er litt smartere i dag. Vi er flinkere til å ta vare på ballen og kjøre kontra når vi skal, sånn at vi ikke driver og spiller på tvers og bakover og lager til et problem, unntatt en gang da. Jeg tror det er Sam som har rotet til et innkast, og da kunne det faktisk blitt 4-3 på bakre stolpe der nå, så det er unødvendig. Til slutt så må du si noe om en spiss som har kommet inn. Jeg har spørt to kamper og skåret 4 mål, og det er jo en ting, men måten han skårer målene på, hva sier deg det om Kasper? Nei, vi så jo det forrige kamp, og vi har jo sett siden den første dagen vi begynte å følge med, at dette er en som kom til å passe perfekt inn. Han er så vant til å spille i 3-5-2, eller 3-4-3 for en saks skyld. Så han trenger ikke noe innkjøringstid, og det er jo fint. Og så er han er bra på det, stort sett alt. Det er ikke noe som den er fantastisk på. Han er solid på absolutt alt, både å ta imot ballen og sette opp andre og passere folk og lese spillet og alt det greia der. Så det er artig at han lykkes. Det gjør hverdagen vår litt mer komfortabel. Og så er det bra at Brian kom inn på. Det unner han så veldig, som har stått på siden han kom til oss. Aldri klaget på noe selv, så han fikk lov å komme inn og score et mål i Eliteserien. Første mål av oss. Og så Ole da, som setter straffe på en trygg og sikker måte. Så ja, det er bra å score 5 mål, gjør det ikke ofte, så det er vi fornøyd med.